Ok, så i denne videoen her så skal vi bruke dobbeltintegrasjon til å finne volumet mellom flaten z lik 4 minus x i andre minus y i andre, og planet z lik 2. Og for å se litt tydeligere hva vi skal integrere og over hvilket område, så kan vi jo starte med å se på den flata her. Så det en flate som ser ut noe sånn som det her. Så ser vi det her ovenifra, altså hvis vi har faste z-verdier, så ser det ut som sirkler. På z lik 0, det vil si helt ned på bunnen her, så har vi en sirkel med radius 2. Og det ser vi her også, for setter vi z lik 0, så får vi her x i andre pluss y i andre lik 4. Så det en sirkel med radius 2. Og ser vi det fra siden, så har vi parabler. Og toppunktet her, det i z lik 4. Planet z lik 2, det blir da det vi får når vi har en fast z-verdi lik 2. Så det blir jo da det som ligger flatt her, den flate linje her, eller det planet her. Og vi skal finne volumet mellom den flata og det planet. Så vi kan tenke seg at det planet kutter den flata i to her. Så det blir jo da det området her over det planet som vi skal finne volumet. Vi kan ta og tegne det her sett fra siden, så blir det litt lettere å se hva vi skal integrere. Så hvis vi tar på et koordinatsystem, så har vi x her og z her. Og vi så det at nede på z lik 0, så var det en sirkel med radius 2, så hvis vi skriver 2 her, da har vi minus 2, sånn cirka der. Og så får vi 4 her oppe da. Så den flata, den ser ut noe a la det her, hvis vi klarer å tegne det på. Noe sånn som det. Det nydelig. Og z lik 2, det blir jo da her. Så hvis vi bare lager en rett linje, som liksom planen vårt, så blir det noe sånn som det. Skal vi se hva den helt rett. Noe sånn som det. Så det z lik 2. Og vi skulle finne volumet av det som ligger mellom den flata her og det planet. Så det blir jo da det området her. Så vi kan jo starte med å se på hvordan ser skjæringskurva ut mellom planet z lik 2 og den flata. Det blir jo da det området vi integrerer over. Og ser vi her, så ser vi at den linje her, hvis jeg ser den ovenifra, så blir det en av de sirklene her. Så skjæringskurva mellom flata og planet z lik 2, det blir en eller annen sirkel, men vi kan jo prøve å finne ut akkurat hvilken sirkel. Og det kan vi gjøre med rett og slett bare sette 2 inni her. Vi setter de to her like hverandre. Så hvis vi har sett lik 2, da får vi her 2 lik 4 minus x i andre minus y i andre. Flytter vi over litt, så får vi x i andre pluss y i andre, lik 4 minus 2, det 2. Og det en sirkel, det var jo det vi forventet. Og vi ser at det en sirkel med radius rota av 2. Så det en sirkel med radius rota av 2. Men nå må vi være litt forsiktige. For hvis vi hadde integrert den funksjonen her over en sirkel med radius rota av 2, så hadde vi ikke fått det volumet her, fordi et dobbelt integral over en funksjon, det gir oss volumet mellom funksjonen og xy-planet. Så det vi faktisk hadde fått, hvis vi hadde integrert den funksjonen, den flata her, over det sirkulære området, så hadde vi ikke fått det skraverte området her. Vi hadde faktisk fått hele den her i tillegg. Og det jeg ikke interessert i. Vi bare interessert i
det over her. Så spørsmålet jo da, hva skal vi gjøre? Vel, hvis ting hadde sett litt annerledes ut, hvis det planet her, sett lik 2, hadde vært planet sett lik 0, altså xy-planet, så hadde det vært veldig greit, for da hadde integralet av den funksjonen her over det sirkulære området faktisk gitt oss det området her. Så det jeg skal gjøre, det rett og slett å prøve å gjøre slik at det planet her havner her ned. Så det vi skal gjøre, det rett og slett å flytte planet og den flata. Vi skal flytte de slik at de havner her ned. Så la oss bare skrive det. Så vi flytter, vi kan ta det som klammer. Vi flytter planet og flaten slik at det planet havner ned på xy-planet, altså sett lik 0. Slik at planet havner på xy-planet. Og da mener vi sett lik 0. Og for å få det planet her ned på sett lik 0, så er det jo rett og slett å bare trekke fra 2. Så jeg tar rett og slett den flata som vi har, og trekker fra 2. Så hvis vi bare går ned hit, og så kan vi skrive funksjonen vår en gang til, og hvis vi skriver den som f av x og y lik 4 minus x I andre minus y I andre, så vi lager en ny funksjon, der vi tar den funksjonen vi har, den flata vår, og trekker fra 2. Det vi får da, det 4 minus x I andre minus y I andre, minus minus 2, så det blir 2 minus x I andre minus y I andre. Og den flata som vi har her, sett lik 2 minus x I andre minus y I andre, den ser akkurat ut som den her, men der grunnflata her nede, altså I sett lik 0, en sirkel med radius rota av 2. Setter jeg sett lik 0 her, så får jeg da x I andre pluss y I andre lik 2, akkurat det samme som her, så det er da en sirkel med radius 2, som det som vi har her. Så det vi har gjort I praksis, det å ta den flata her, og så bare flytte den ned, slik at det planet her havner ned på sett lik 0. Så da det rett og slett bare å integrere, for hvis vi da integrerer den funksjonen her over den sirkulære skiva her, så får vi da det volumet her. Så vi tar rett og slett og bare integrerer. Så volumet, det blir da dobbeltintegralet over det området her. Og hvis vi bruker polarkoordinater, så kan vi se, hvis vi ser det ovenifra, så jo det en sirkel med radius rota av 2. Så tetan skal gå fra 0 til 2 pi, 0 til 2 pi, og r'en fra 0 til rota av 2. Fra 0 til rota av 2. Og vi skal integrere den funksjonen her. Så vi skal integrere 2 minus, og når vi bruker polarkoordinater, så kan vi skrive om den her til 2 minus r I andre, så vi har da 2 minus r I andre, og når vi setter inn for dA, så skal det her bli r, dr, dθ. Og det jo en ganske greit integral, vi kan jo gange ut den parentesen her, så vi har integralet fra 0 til 2 pi, integralet fra 0 til rota av 2, løser vi opp parentesen, så får vi 2 ganger r, så vi får 2r minus r ganger r, det blir r I tredje, dθ. R'en, når vi integrerer, det blir r I andre delt på 2, den halven går mot den her, så vi står bare igjen med r I andre, 0, 2pi, så vi står rett og slett bare igjen med r I andre,
Her får vi r i fjerde delt på 4, så blir minus r i fjerde delt på 4. Og grensene er 0 og rot av 2, så det er 0 og rot av 2. Og det skal vi integrere etterpå med hensyn på dette. Setter vi inn 0, så blir begge to her 0, så det er veldig greit. Setter vi inn rot av 2, så får vi her 2, rot av 2 i andre. Her får vi 4, for vi får rota av 2 oppet i fjerde. Det blir 4. Så det vi får, det er integralet fra 0 til 2 pi, av 2 minus 4 delt på 4, som er 1. Det er dette. 2 minus 1, det er 1, så det her er rett og slett integralet av 1. Det er dette. Det er 2 pi. Og det blir rett og slett bare teta. Grensen er 0 og 2 pi. Setter vi 0, så blir det 0, så det her er rett og slett lik 2 pi. Så det var altså volumet av det området som er mellom den flata her, og planet sett lik 2.